I Sudan finnes et mylder av spesielle muslimske sekter. Der Vishnes halsbrekkende dans og imponerende kraftprestasjoner setter dem angivelig i en religiøs ekstase. Her finnes liv og variasjon, og en underlig gold form for skjønnhet. Vegetasjonen er karrig. Livskilden ligger langt under sanden. På 20-30 meter under bakken ligger miraklet. En slik mengde frisk, kaldt vann hensetter en ørkenboer i ærefrykt. Kvinnene er ivrige skoleelever. De lærer å lese og skrive arabisk. De kjører stokk over stein til gasellen er sprengt og kan skytes. Terrengbilen får lagt år på sin alder. Også under jakt er det viktig at gasellen avlives halal, på muslimsk vis. Man skal ikke spise eller drikke blod. Tredje hit kan omsider en vinner kåres. En bonde på et esel later som han deltar i veddeløpet. Og får applaus. Al-Baraka tabu'a min al-Jamal.